Känner han nervös här? Är du nervös? Ja. Mest sannsynlig är det en dålig idé. Du är en svart själ. Som sikkert noen av dere vet, så har jeg jobbet med et spill i 3 år nå, og det kom ut i morgen, men for det så har det allerede kommet ut! Så kjøp Helen Hassel! Woo! Hvis du lurer på hvorfor Silje er her forresten, så er det for emosjonell støtte. For jeg klarer ikke å gjøre dette alene. Akkurat nå så tenkte jeg først, det er en god idé hvis jeg sjekker ut anmeldelse. Men det er ikke en god idé. Nå angrer jeg litt. Uansett hvor bra anmeldelse er, så tror jeg du kommer til å se den verste setningen og ligge og tenke på den setningen. Når du har liksom testet spillet tidligere, og så har det vært noen tilbakemeldinger, så blir det sånn, alt er galt. Ok, men nå er det ute. Nå kan vi ikke gjøre noen ting med det. Etter å ha jobbet med det i så mange år, så selvfølgelig ser jeg jo bare det som er feil. Men jeg vet jo at det er veldig mye bra med det, og jeg er skikkelig fornøyd, men jeg er veldig stolt over at jeg har laget dette her, sammen med folkene i Perfectly Paranormal. Vi er veldig få som har jobbet med dette spillet her. Det er som lager bakgrunnet, men altså, det er det som er jobben min, å lage bakgrunnen, designe hva som skal være bakgrunnen, tegne ting og sånn, menyen og kart og alt sånn brukergeie, animatics. Hvorfor er du stresset når du sier det? Det er jo... Jeg føler du må se litt mer selvsikker ut når du sier det sånn. Du sitter sånn her. Vi er 3 stykk. Nei, vi er mer enn 3 stykk, for det er en som har jobbet med musikk, en som har jobbet med lyd, en som har jobbet med karakterdesign, og så er det masse voice-aktere, så det er masse folk som har vært involvert i det spillet her. Men 3 stykker som har vært fast. Altså, jeg vet jo at spillet ikke er perfekt. Og vi er jo et lite team. Nå kommer jeg med masse unnskyldninger her for at... Jeg tror det er lurest å bare hoppe i det. Vi skal hoppe rett i det. Jeg skal søke på Helheim Hassel Reviews. Se på toppen! Jeg vil ikke se! Jeg trykker inn på den, så det er ikke... Ja. Og det første er IGN. Dette er helt sykt. IGN har anmeldt det, og det er veldig sjeldent at de anmelder så indie-spill. La oss lese Helheim Hassel Review. The Tossed Viking. Helheim Hassel feels like a descendant of Blizzard's 1992 puzzle platformer classic The Lost Vikings. Okay, det er faktisk et veldig stort kompliment. Helheim Hassel managed to pull the arms and legs off its main character without ever pulling its tongue from its cheek. Cheeky. Does a good job of consistently freshening things up over the course of its 6-hour main quest. Dette her var noe som vi på en måte har diskutert veldig lenge, hvor lang tid folk kommer til å ta på dette spillet. Det er veldig vanskelig å beregne utenfor puzzles, fordi at noen tar dritlang tid, og noen gjør ikke det. 6 timer høres riktig ut. Jeg vil tippe 7-8, hvis du skulle 100% av det. What's unfortunate? Nå kommer det. It's not just Bjørn's body that has a tendency to fall apart. Although you get different ways to switch control between Bjørn's separate body parts, either by shuffling through them on the bumper buttons, flicking bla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 bl
de er jo veldig stressende. Det er egentlig bare for å forsikre oss om at spilleren har lært kontrollen. De kan være litt frustrerende på grunn av kontrollen. I enjoyed the bulk of the journey and perhaps even more so. Retracing my steps. Og ja, så han gikk faktisk tilbake og gjorde ting. Dette er jo hemmeligheter. Ja, han har gjort masse hemmeligheter. Det er det som vi på en måte har hatt som mål, at folk skal faktisk bli motiverte til å ville spille mer etter rulleteksten ferdig. Du kan finne soul coins som kan brukes til å unlocke unike leveler som er parodier på indie-spill-klassikere sånn som Minecraft og Limbo. Er det Minecraft i hele verden? Ja, vi har parodert både Minecraft og Limbo og litt andre spill. Skal du spoile det her? De gjør det jo her, de spoiler det jo. Mostly I was compelled to explore Hallam Hassel's world purely in order to interact with its quirky inhabitants. Wonderfully absurd and entirely self-aware dialogues spouted by every shop owner and bartender seems ripped straight out of the mind of adventure game icon Tim Schafer. Oh my god, det er et kompliment. Ok, final verdict. Hvor står det? Det står kanskje lenger ned. Før jeg ser på den ferdige scoren, så tenker jeg, spillet er ikke en God of War, eller Last of Us, eller Zelda.
Nei. Det er ikke 10 av 10, det vet jeg. Mm. Innenfor sjangeren... Jeg kjenner skikkelig nervøs. Jeg kjenner ikke hvorfor jeg er nervøs. Spillet er ikke dårlig. 5. Da er det sånn, ok, da har vi gjort et eller annet galt. 6 føler jeg at da er det sånn, ok, vi har tydeligvis bommet her. Men 7 er bra. Så er det et hopp? Ja, for 7 er innenfor bra. Jeg føler 7 og 8, det er liksom, ok, det er bra. 9, da begynner vi skikkelig, og da nærmer vi oss ordentlig bra. Ja. 10, det er et mesterverk. Mm. Så jeg tenker liksom, jeg håper vi får i hvert fall 7. 7! Yay! Good! Score til og med good, det hadde rett! It's good! Yes! Dritbra, la oss gå videre. Alt, så alt han sa var egentlig litt med kontrollen. Altså, det er helt sykt at IGN anmeldte. Det er faktisk... Bare det i seg selv er bra... Er, se så høyt oppe der, med stjerner og vurdering. Gross, humorous, and puzzling. Gross, humorous, puzzling. Puzzling. Er det bra ting? Det er fengens, det. Hallam Hassel sets players on a hilarious adventure filled with unique puzzles, lovable characters, and a Viking's tale unlike any others. Kunne ikke skrev det bare selv. Hallam Hassel has some interesting and unique puzzles that are intelligently built around the game's core mechanics. Bra? That's true. Ja? The levels in Hallam Hassel are well designed, and every location offers its own unique challenges. Men kan vi si hvor gøy... Ordet er unike. Unique. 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 Each character feels like a handcrafted personality. Vi har jobbet mye med personer. Jeg føler det er så ofte at det har skjedd, at vi har bare laget en liten karakter som skal bare brukes til liksom, en enkel pøssel. Og så blir han med der, og så blir han med der. 3,5 av 5. Very good. Det er kjempebra. Det er bra. Det tror jeg er omtrent samme score som 7 av 10. Ja, jeg tror jo det. Øvre skikte. Det ligger i øvre skikte. Jeg merker litt mer lett da nå. Men IGN var jo det viktigste. Ja, i hvert fall det. Det er jo den største. Det er det flest mest sannsynlig kommer til å se. Ja. Men altså, dette her er jo et nisjespill. Det er for et spesielt publikum. Ja, men det er på IGN. Ja, det er ganske sykt. Men stoler folk på IGN? Det er jo en ting. Men stol på Gris, og stol på meg. Det er 10 av 10. 10 av 10. Det er ikke 10 av 10. Det er veldig bra, da. Det er 10 av 10. Enjoyable experience and the hilarious, charming narrative is enough to encourage players to solve even the hardest puzzles just so they can make it to the next encounter. Det er nice. Mangler litt polering. Fair enough. Der står januar, hei! Wow, hva er det som skjer? Vi ser på anmeldelse. Se tilbake der, da. Åh, januar! Hvordan har det gått? Til nå, 7 av 10, og her 3,5 av 5. Disse her synes at det mangler litt polish, men at det ikke liksom endrer det store helheten med det, at det ikke er så polert. Mm. Altså, igjen da, vi er ikke så mange som har jobbet for dette spillet her, så vi har ikke hatt råd til å gjøre så mye polish. Har jeg fått mange anmeldelser? Det ser sånn ut. It's clear a lot of care and effort has gone into bringing Hallam Hassel to life. Ja, åh, det er bra at det skinner gjennom. Åh. For everything that makes Hallam Hassel great, there's a less than stellar design choice that dampens the overall enjoyment of the game! What? In terms of art and sound design, there's a level of polish rarely seen outside AAA releases. Ok, nå tar jeg meg tilbake her. Men 7 av 10! 7 av 10! 7 av 10! What? Hallam Hassel could have been one of the best indie games of the year. As it is, a convoluted control system and some badly designed time puzzles are going to most likely make you rage. Åh, men rage er veldig bra på YouTube. Ok, her er en anmeldelse fra InVision Community. Let us be frank, 2020 has been a year we all want to just survive and forget. Ja, the good. Colorful world puzzles that do not frustrate. Så her er det liksom, det frustrerer ikke. The bad, some difficulty spikes. Og at det er litt kort. Det der er seriøst bullshit. Nei, dette var en bra... Ja. Vi må få lov til å synes det. Nei, men helt seriøst. Hvis du synes det spillet er for kort, så kan det brenne i hel... Du kritiserer ikke en bok fordi han er for kort. Du kritiserer ikke en serie fordi han er for kort. Du kritiserer ikke en film fordi han er for kort. Men om spill er en eller annen grunn, så skal det visst nok være 50 timer langt for at folk skal være fornøyd. Det tar 3 år å lage 60 timer. De måtte sikkert bare si noe. Seriøst, jeg blir faktisk irritert. Han hadde lyst til å spille mer. Men det er en bra ting. Leave them wanting more. Det er jo en bra ting. Sånn som noen av de... Leave them wanting more.
noen av de beste spillene som noensinne er lagd, sånn som Journey for eksempel, tar 2 timer å spille gjennom, Limbo, Inside, de spillene her er kjempekorte i forhold til liksom AAA-standard i hvert fall. Men de er noen av de beste spillene som noensinne er lagd. Jeg setter ikke vårt spill på det nivået i det hele tatt. Jeg bare sier det at kort er ikke nødvendigvis en dårlig ting. Men i denne sammenhengen er det. Nå kommer det. Escapist har anmeldt det. Han seriøst hater alt. Han hater ja, alt. Ja, så vi har lave forventninger. Lave forventninger, ja. Men skal ikke vi bare se videoen? Jo, vi skal se videoen. Helheim Hassel is a puzzle platformer adventure game from Perfectly Paranormal. The characters you meet are distinct and funny, all of whom are well-voiced and memorable. Okay, hon. I'm gonna go see if a nice giant wants to slit my throat! I was fully invested in the adventure, and multiple moments forced a laugh out of me, especially during the lead-up to the ending. Gameplay-wise, puzzles take precedence over platforming, which is good since movement and jumping vary drastically between the different parts of Bjorn. Difficulty ramps smoothly, but sections where you're made to quickly navigate a gauntlet of puzzles become incredibly frustrating and frankly just aren't fun, as it always takes just a second to process what parts of Bjorn I want to do something. Den puzzlen trenger du ikke gjøre for å fullføre spillet. Så det er de frustrerende delene av spillet som er alternative deler av spillet. Så det er liksom... Det er men alle sier samme ting da. Alle sier samme ting, de gjør det. Ok, ja. Men var det ikke meningen at det skulle være frustrerende? Jo, det var jo på en måte, det er derfor de ikke er obligatoriske. Ja. Hvis man måtte gå gjennom de, så hadde det jo kanskje vært verre. Ja. Ja, uansett, det er alle hater bossfighten, greit. Ok, ikke mer snakking nå, vi skjønner. When they're scattered around can be a little jarring, and pulling the right parts away from the hole when they're in close proximity can get annoying. But the creativity the system affords is commendable. And I always felt great after figuring out a solution to a puzzle that had me stumped. I found these more obscure meta-puzzles to be incredibly rewarding, as they revolved around deeper, secret storylines for the cast of characters you meet, and resulted in more great interactions and humor. However, they involved considerable backtracking, which may deter some from finishing them up, since the fast travel system isn't especially useful at distinguishing between locations. The cartoon art style fits the tone well. Characters and objects animate like cut-out paper dolls, while slapstick sound effects never let you take the situations too seriously. The game has a few musical numbers too, and though I enjoyed them, they weren't some of the most memorable moments. Helheim Hassel is a phenomenal adventure game, and a creative puzzle platformer. The 10-hour main story is worth an additional playthrough just to see what the writers came up with when you try to skip dialogue. Fans of the genre should jump on this, and I'll be eagerly awaiting more. The game is out August 18th for $19.99 on Xbox One, Nintendo Switch, and PC. Det var dritbra! Jeg må sende meg til Åsa, for han var livredd for å se den anmeldelsen. Han ville ikke se han. Det var dritbra! Ok. Han digger det jo. Jeg fikk lyst til å spille det på grunn av den. Ja, han har skrevet det. Ja, han hadde sett den. Han hadde jo sett den. Holy shit, han digger det. Yeah! Nå ble jeg glad. Nå ble jeg veldig glad. Det er den viktigste. Nei, den viktigste har vi gått forbi. Det var 7 av 10. Altså, jeg liker de anmeldelsene som ikke har noen score, for da kan man liksom bare sånn gi sin egen mening i stedet for at man bare ser scoren og bare sånn 7 av 10! Min smak fortjener kun 10 av 10! Ok, jeg går over på neste. 75! 75! 75! The good, the hilarious cast of characters, unique mechanics, lovely design. Lovely design! The bad fiddly controls, jumping can feel floaty. What the? Floaty! Der det ligger liksom oppi toppskiktet. De ligger i øvre skiktet, og vi gjør det. Vi gjør det, altså. La meg gå videre. Lovely design. Helheim Hassel is a hell of a good time. Ah, what a pony! Hvis jeg Han har kjøpt ny. Jeg har kjøpt ny. Han har hengt der hele tiden. Det var når vi hadde hjemmekontroll. Oh my god, nå har jeg 2 penner til 1,500 kroner. Det er helt sykt. Jeg er lett overalt. Overalt? Jeg vil si at det var magnetisk en gang. Nei. La oss lese litt flere anmeldelser mens vi griner. Hell of a good time. Hell of a good time. With all that said, on my scale of 1 to 10, Helheim Hassel is a hell of a good time and earned a well-deserved 10.
Her er det noen som ikke har noe form for kritisk sans her. Noen som bare, hold, det er dere har fått en tier. Nå kan dere sette på coveren. The art of the game is bright and colorful. Colorful. Again, adding to the tone of the game being lighthearted and fun, and the smooth motion of the graphics makes the art pleasant on the eyes. Rett etter vi hadde filmet denne videoen her, så poppet det opp et par norske anmeldelser som jeg tenkte var litt for dumt å ikke ta med. En er fra NRK, skrevet av selveste Rune Fjell Olsen. En mann som jeg har enorm respekt for, og som jeg virkelig beundrer. Litt sånn nervepirret å se at han hadde skrevet en anmeldelse. Men han har faktisk skrevet: humoren i Hell & Hassel er nok ikke for alle, som stemmer veldig godt, tror jeg. Men hvis den først treffer deg, har du en hysterisk festlig spillopplevelse foran deg. Terningkast 5. Hvis du ser det her, Rune, så tusen takk. Det er vilt å få en sånn anmeldelse. Det er gøy at han skriver: merk deg navnet på manusforfatter, regissør Åsand Røstad. Samt, gjør det. Merk deg navnet Åsand Røstad, fordi at, sånn som Rune skriver her, han er uredd, unik og ofte usannsynlig morsom. Jeg har sagt det mange ganger før, jeg sier igjen, sjekk ut Åsand sin kanal. Og så skriver han jo: Hell & Hassel er det morsomste norske spill noensinne, i tillegg til at det er et sabla godt eventyrspill. Det er så sykt. Jeg er så glad. Jeg er veldig fornøyd, men altså, seriøst, ikke stol på disse folkene her. Ta oss og finn det ut selv. Lag din egen mening. Last det ned. Det finnes på Nintendo Switch, Xbox One og Steam. Hvis du har spilt det, hvis du har bare prøvd det, og du har noen tilbakemeldinger, så gjerne skriv hva du syns om det. In the comment section below. Jeg håper at du liker artstylen, fordi at jeg har tegnet det meste som du ser på skjermen. Jeg håper du likte denne videoen, at det var interessant å se på, at det ikke var alt for kleint. Tusen takk for at du så på! Ses neste gang! Åh, januar!